Velkommen til filmen om stilarter. I denne filmen skal vi se på følgende. Hva er en stilepoke? Hva er byggeskikk? Hva er bygningsvern? Og så skal vi se på stilartene i arkitekturen. Hva er så en stilepoke? Hver tid har sitt eget formspråk. En stilepoke er en bestemt tidsformspråk slik det nedfeller seg i arkitektur, møbler, bruksgjenstander, klesmoter og billedkunst. Enhver tidsformspråk eller stiluttrykk speiler sosiale, kulturelle og politiske forhold i sin egen samtid. Derfor uttrykker stilperioden ofte nasjonale og regionale variasjoner. Byggeskikket defineres på flere måter. Som lokal eller regional byggetradisjon, utviklet over generasjoner med gjentatt bruk av bestemte materialer, tekniske løsninger. Lokal byggeskikk kan reflektere stilarter, men ofte langt senere, og ved en mer tilfeldig folkelig bruk av enkeltelementer til stilarten. Det kan også betegnes som byggverk fra vår egen tid som ikke kan betegnes som arkitektur. Altså, arkitektur er jo det som arkitekten har tegnet. Så kan det betegnes som det som faktisk bygges, selv om noe er innenfor en viss stilart, så kan det godt hende at det er byggeskikken som er førende for hvordan det utformes. Bygningsvern, den har et eget fagområde. Altså, det er en spesiell utdannelse for å utdanne seg innenfor bygningsvern. Og det praktiske arbeidet med gamle og verneverdige bygninger, det handler om vedlikehold, restaurering, utskiftning av deler. Andre begreper som vi finner innenfor bygningsvern, det handler om formminner, altså minner fra langt tilbake i tid, i form av gjenstander. Fredning, som handler om at noe ikke skal røres ved, annet enn helt nødvendig utskiftning, eller restaurering. Konservering, det er en betegnelse for å sørge for at noe holder seg i samme stand og ikke blir dårligere. Og så er det kulturminner. Og det kan være alt fra vikingskipene som ligger i museet på Bygdøy, til festningen i Fredrikstad, altså Fredriksten festning. Kulturminner er altså minner som har noe med samfunnet å gjøre. Vi kaller det for stilarter når det er snakk om en bevisst utforming. Altså at det er noenlunde likt det alle andre gjorde i samme periode. Og at det er skapt av arkitekter. Her ser dere en oversikt over stilartene når de er mest vanlige sånn generelt, og når de var mest vanlige i Norge. Nå skal vi se på ulike eksempler på stilartene som står på lista vår. Vi starter med den romanske stilen. Stilen er oppkalt etter romersk byggeskikk. Tønnevelv og rundbuer var to av romernes viktigste bidrag til ingeniørkunst og arkitektur. Romansk stil kalles også rundbuestil. Steinarkitekturen kom til Norge med kristendommen på 1100-tallet, og den første steinbygningen omtalt i sagaen er en kongelig steinhall i Trondheim, påbegynt på 1040-tallet av Magnus den Gode. Og i trearkitekturen vant den romanske stilen innpass i bygdenes stuer og loft. I loftbygningens tvalganger levde den romanske stilen videre i mange hundre år. Kjennetegnene til den romanske byggestilen, det er runde buer og tønnevelv, massive murer i steinbygninger, små åpninger, søyler er enkle med runde eller firkantede pilarer, ofte med firkantede kapiteler med ranker og dyreornamenter. Flere stavkirker er utformet som romanske trebasilikar. Gotikken. Navnet gotikk er egentlig en negativ betegnelse som ble tatt i bruk under renessansen, som så tilbake på middelalderen som en barbarisk periode, altså oppkalt etter goterne. Stilen oppsto i området rundt Paris og spredte seg derfra utover til Europa.
Gotikkens kirkebyggmestere hadde som mål å bygge høyest mulig og slippe inn mest mulig lys gjennom store vinduer. Det ble gjort mulig fordi gotikkens arkitektur er basert på konstruktive prinsipper, der spissbuene, altså ribbehvelv, og strebebuer ble kombinert på en ny måte. Fordi vekten av bygningen ble samlet på så få punkter som mulig, kunne veggene åpnes opp. Konstruksjonene fikk stabilitet gjennom utvendige strebebuer, som motvirker at veggene ble presset ut av trykket fra hvelv og tak. Nidarosdomen er gotikkens hovedverk i Norden, og er den eneste stedet i Norge hvor prinsippet med strebebuer er gjennomført. Kjennetegnet til gotikken, det er høye, slanke og luftige konstruksjoner, uten tunge murer og med store vindusåpninger. Kombinasjonen av høye, spisse buer, ribbehvelv og utvendige strebebuer i større kirker og katedraler. Og ikke minst åpninger, inngangspartier og glugger i overklassens bolighus og gjesteloft. Renessansen. Renessansen oppsto i Firenze omkring 1350. Renessanse betyr gjenfødelse av antikken. Perioden innebar en gjennomgripende kulturell fornyelse. Det vi ser på bildet, det er Rosenborg slott i København. I renessansen etterstreber man ro, harmoni og verdighet. Etter hvert som stilen ble kjent utenfor Italia, ble den også utformet forskjellig fra land til land. I Norge falt perioden sammen med innføringen av reformasjonen i 1537. Byplanene for Oslo, som den gang het Kristiania, fra 1624, og for Kristiansand, er typiske for renessansens geometriske byplaner, med et antlagt rutenett. Kjennetegnene til renessansen er at det er slutt på spissbuene. De runde buene er tilbake igjen, og her ser vi Rådhusgata 19 fra 1640-årene, og er et av de eldste bygningene i Kvadraturen i Oslo. Gavlene med blinde, rundbuede arkader hadde opprinnelig rikere utforming. I renessansen så tolket man antikken på nytt, og la vekt på orden, regelmessighet, harmoniske proporsjoner og symmetri. I Norge var renessansestilen først og fremst en dekorasjonsstil som preget utformingen av portaler osv. Og symmetri der det var mulig. Barokken. Barokken oppsto i Roma omkring 1600-tallet. Herfra spredte stilen seg til resten av Europa med støtte av den katolske kirken, som gjennom forherligelse av kirkebyggene ønsket å vise at pavekirkens lære var den rette. Kunsten og arkitekturen ble frodig og svulstig, selv om den fant ulike lokale uttrykksformer fra land til land. Mens renessansen satte mennesket i fokus, ble de storslåtte byggverkene i barokken et middel for å posisjonere pavekirken og den verdslige kongemakten. Det beste eksempelet på kunst og arkitektur brukt for å vise fyrsten som eneveldig er den franske solkongen Ludvig den 14. slott, Versailles. Et dansk slott inspirert av Versailles er vist her. På 1600- og 1700-tallet var byggeaktiviteten stor i hele Europa, også i Norge, og bidro til etableringen av et kapitalsterkt norsk storborgerskap. Tidens norske barokkanlegg er beskjedne sammenlignet med europeisk anlegg, men viser samme ufravikelige krav til akser, symmetri og monumentalisme. Kjennetegnene til barokken var at helhetsvirkningen fikk overordnet betydning, med stor vekt på symmetri og en sammenbindende sentral akse. Dramatikk, bevegelse, kontrast, rik ornamentikk, i motsetning til renessansens enkelhet og rette linjer. Renessansens krav til orden og symmetri ble videreført, men brukt av sterke virkemidler for å gjøre inntrykk på menneskets sanser og følelser. Barokkstilen kom i Norge tydeligst til uttrykk gjennom sin forkjærlighet for kraftige listverk. Tunge varmtak kom inn som ny takform. Symmetri i planløsning, midtstilt inngangsportal og likeverdige sidefløyer. Monumental utforming med vekt på inngangsportalene og et mektig samlende tak.
og nye ildsteder som peis og jernovner ble vanlig på landsbygda. Rokoko-stilen oppsto i Frankrike etter solkongen Ludvig den 14. død i 1715. Paris hadde på det tidspunktet overtatt Romas plass som Europas kunstneriske sentrum. Stilen utviklet seg i 1720-30-årene og spredte seg utover den vestlige verden. Et eksempel fra Danmark er vist her. Navnet Rokoko er avledet av det franske rocaille, som betyr skjell eller ujevnet klippeformasjon. På kontinentet ble rokokoen gradvis avløst av nyklassisismen fra 1750-årene, og i Norge var rokokoen dominerende mellom 1750 og 1780. Rokokoen kjennetegnes av asymmetriske former, S-formede og C-formede slyngninger, lyse fasader og naturalistiske motiver. I arkitekturen er stilen en videreføring og oppmykning av barokken. Kravet til symmetri i anlegg og fasade var like strengt, men planløsningen ble ledigere og la vekt på intimitet og komfort gjennom veksling av større og mindre rom. Bygningene fikk en lettere karakter, og detaljering som inngangsportaler og omramminger og listverk fikk en spinklere og mer forfinet utforming. Mansardtaket med sin knekte form, opprinnelig en fransk oppfinnelse fra barokken, ble rokokotaket i Norge ved siden av valmtaket. Rokokons asymmetriske og ledige former kommer til uttrykk i utvendig dekor og interiører. Ikke minst ble rokokon rosemalingens gullalder. Smårutede vinduer med tresposser og klart glass, såkalte rokokovinduer, ble vanlig. Her ser vi Damsgården ved Bergen, som fikk en ny fasade rundt omkring 1780, og inngangsportalen, vindusomramninger og takarker er utført i rokokoens lette, lekne formspråk. I Norge og på kontinentet kalles nyklassisismens første fase Louis-XVI-stil etter Ludvig den 16. av Frankrike. I Sverige kalles den gustaviansk eller Gustav den 3.-stilen, og oppsto omtrent samtidig i Paris og København. Den ble introdusert av den franske arkitekten Nicolas-Henri Jardin i siste halvdel av 1750-årene, og Louis-XVI-stilen var dominerende i Europa fra 1760 til 1800, og i Norge fra ca. 1760 til 1810. Takket være den økonomiske oppgangstiden i siste halvdel av 1700-tallet, ble det oppført en rekke påkostede hus i store deler av Norge. Utfordringen var at de fleste hus ble oppført i tre, mens antikkens forbilde var bygd i stein. Det ble løst ved at trehusene fikk steinimiterte detaljer. Omkring 1800 gikk klassisismen inn i en ny, strammere fase. Fasen kalles empire etter den franske ordet for keiser, etter Napoleons første keiserdømme fra 1804 til 1814. Empiren dominerte det europeiske stilbildet ut i 1820-årene. I Norge falt empiren sammen med at landet ble selvstendig i 1814. Den unge nasjonen oppførte en rekke offentlige og private anlegg i empirestil. Empirestilen regnes i Norge fra 1810 til 1840. Empiren søkte et enkelt, men samtidig verdig og opphøyd preg, basert på korrekt bruk av arkeologiske forbilder. Også i Norge fikk de mest påkostede bygningene tempelfronter med frittstående søyler. Store seksrutede vinduer, såkalte empirevinduer, ble vanlig. Valmtak etablerte seg som en av de mest populære takformene under empireperioden. Empirens snekkerdetaljer fikk bred gjennomslag i lokale byggeskikker over hele landet. Klassisismens sluttfase kalles gjerne senempiret når det gjelder arkitektur, og Bide Meyer når det gjelder møbler. Senempiren dekker perioden fra 1820-årene til omkring 1850. Borgerskapet og de borgeridealene vant innpass i denne tiden. I Norge skjedde det politiske maktskiftet da embetsmennene tapte plass på Stortinget til fordel for bondestanden. Årene etter 1814 var preget av økonomiske nedgangstider, og tidene ble gradvis bedre i 1830-årene. Kjennetegnet er at empiren hentet sine forbilder fra romersk keisertid, og senempiren
hentet forbildene fra den greske antikken. Mens man under empiren så for seg antikkens bygninger i blendende hvit marmor, innså man under senempiren at antikkens bygninger hadde vært malt i sterke farver. Dette er fasaden på Universitetet i Oslo, og ble bygget i 1851. Historismen. Nye tider, nye idealer. Stilbildet endrer seg radikalt fra midten av 1800-tallet. Etter nesten 100 år med klassiske forbilder, begynner arkitekturen å ta opp elementer fra middelalderen og de etterfølgende periodene. Dessuten hentet flere land inspirasjon og forbilder fra sin egen kulturarv. Ettertiden har med forakt brukt merkelappen stilforvirring om historismen. I virkeligheten var perioden nyskapende på en rekke områder. Ikke minst fikk trearkitekturen sitt eget uttrykk, i stedet for som tidligere å etterligne steinarkitekturen. På kontinentet varte historismen ca. fra 1830 til ca. 1900. I Norge fra 1850 til 1900. Fra slutten av 1700-tallet startet et svermeri for middelalderens stilarter og for nasjonal historie innen litteratur, nasjonal patriotisme og malerkunst. Gradvis ble middelalderens stilarter oppfattet som nasjonale i motsetning til klassisismens uniformitet. I Norge slo historismen gjennom med de nyromantiske teglsteinsbygningene fra 1840 og fremover, og brøt dermed med klassisismens glattpussede fasader. Videre så er det botsfengselet i Oslo, den eldste delen av Oslo sentralbanestasjonen, og så videre. Før vi går tilbake igjen til vår liste, så er det noen få stilarter som vi kan legge merke til. Nygotikk, og her ser vi at de spisse formene rundt vinduene er tilbake igjen. De har blandet, i hvert fall i det bygget her, med rundbuede vinduer. Den neste stilarten som ikke står på lista vår er nyrenessansen, som kom på moten i 1860-årene. Kjennetegnet her er at den har den stramme fasaden som kjennetegner renessansen, og bruker stilelementer fra antikken og den italienske renessansarkitekturen, men også fra den nordeuropeiske og nordiske renessansen. En annen stilart som kom på slutten av 1880-årene, det var nybarokken. Her ser vi Frimurelosjen i Oslo, og bygningene fikk en storstilt og monumental form. Dybdeskapende arkitektoniske former og gedigne materialer kjennetegner av spill i nivåer og dybde, og mellom lys og skygge i overflaten. Nybarokken egner seg godt til signalbygg, og skulle uttrykke stabilitet og myndighet. Det er helt umulig å snakke om byggestiler uten å nevne sveitserstilen. Det er mange av dere som sikkert har vært med på å rehabilitere eller jobbe med et slikt hus, og bakgrunnen for sveitserstilen ga den arkitekttegnede trearkitekturen et selvstendig uttrykk. Den oppsto i Tyskland under inspirasjon fra Alpenes folkelige trearkitektur, og ble brakt til Norge på slutten av 1830-årene. Ettersom Norge primært var en trebyggende nasjon, fikk sveitserstilen enorm utbredelse i en rekke bygninger. Stilen ble forlatt av arkitektene omkring 1900, men levde videre som folkelig byggeskikk fram til omkring 1920. Fra 1860-årene begynte damsagene og høvleriene å levere pløyd og profilert panel i standarddimensjoner. Etter hvert ble det dessuten mulig å serieprodusere bygningsdeler, og mot slutten av 1800-tallet ble det etablert fabrikker for produksjon av ferdighus som katalogvare basert på plankelaft. Kjennetegnene er store takutstikk, framhevninger av gavler og konstruktive ledd som arkitektoniske elementer, og maling som fremhever kontraster. De dekorative elementene ble for det meste framstilt håndverksmessig, men løvsagen var et viktig verktøy. Rundt om i landet ble eldre bygninger og tradisjonelle våningshus modernisert i sveitserstil, med detaljerte utsmykninger og gjerne med en veranda, vanligvis symmetrisk plassert midt på langfasaden. Mye av sveitserstilens elementer har sin begrunnelse i hygieniske hensyn. Høy sokkel, store vinduer, stort takutstikk, høvlet og malt trepanel og lyse farger.
Bildet viser kommandørboligen på Oscarsborg festning, oppført i 1854 i sveisestil. Midtstilte og utstikkende verandapartier, med utkraget tak og dekorative detaljer er typisk for villaer i sveisestil. En annen stil som vi må ta med, det er dragestilen. Dragestilen var et bevisst forsøk på å skape en nasjonal norsk trearkitektur, hvor inspirasjonen ble hentet fra stavkirkene og deres ornamentikk. Dragehodene ble gjerne plassert på gavelspissene og nederst på vingskiene og ble opphavet til stilens navn. Stilen var på mote fra 1800 til ca. 1900. Dragestilen representerte en fornorsking av sveitsestilen og videreførte trekk som høye grunnmurer, asymmetrisk grunnplan, kraftig takutstikk og dekorative snekkerdetaljer. Nytt var bruken av brunbeiset laftet rundtømmer kombinert med stavteknikk. Foruten å hente trekk fra stavkirkene, ga norske loft og stabbur inspirasjon. Her ser vi Frognerseteren restaurant i Oslo. Den er bygget i 1890 og er et godt eksempel på dragestilen. Jugendstil, eller Art Nouveau. De to navnetradisjonene indikerer to hovedretninger av stilen. En geometrisk retning med forankring i tyskspråklige land som Østerrike og Tyskland, og en organisk retning med forankring i fransktalende land som Belgia og Frankrike. Stilen representerer en internasjonal kunstbevegelse innen arkitektur og anvendt kunst. Den nye stilen utviklet et nytt formspråk i ornamentikk og detaljer, men var også uttrykk for en ny arkitekturoppfatning. I Norge som Europa ellers fikk jugendstilen en nasjonal karakter. Ålesund ble gjenreist i jugendstil etter at byen ble lagt i aske i 1904. Også i Trondheim og Bergen var det stor byggeaktivitet, mens byggevirksomheten i Oslo for en stor del lå nede som følge av boligkrakket i 1899. Her kan vi se to fasader av bygninger i Ålesund. Jugendstilen brøt med historisk bruk av eldre stilarter og ferdigproduserte dekorelementer. Bygningsvolumer, tak og vindusåpninger fikk nye former. Vinduene ble gjerne satt sammen av store vindusglass i kombinasjon med småruter. Fasadene ble skrelt ned til rene overflater der ornamentikken ble nennsomt innarbeidet, nærmest som kostelige smykker på naken hud. Jugendstilens ornamentikk viste en forkjærlighet for bølgede kurver, stiliserte dyre- og planteformer, ansiktsmasker og lignende, foruten en dekorativ bruk av geometriske og stiliserte former. I Norge ble motiver fra norske folkevandrings- og vikingtid overført i ornamentikk og øvrig fasadeutsmykning. Som arkitektur er jugendstilen en typisk murstil, men fikk også stor betydning for trearkitekturen. Her ser vi en trevilla som kombinerer jugendstil og klassisisme. Klassisismen er tatt opp i den brukne takformen og husets knappe formspråk. Jugendstilens detaljer ses i vindueskoddenes ovaler, og vinduer som kombinerer små ruter og store flater er typiske for perioden. Den siste stilen vi skal se på, det er funksjonalismen. Funksjonalismen kom sånn cirka midt på 1920-tallet, og nå tok arkitektene et oppgjør med fortiden og banet vei for en ny oppfatning av arkitektens plass og virke i samfunnet. Inspirasjonen kom først og fremst fra den tyske arkitektskolen Bauhaus-Dessau og den sveitsiske arkitekten Le Corbusier. I Norge ble funksjonalismen introdusert i årene 1925-1927 og slo for alvor gjennom med Stockholmsutstillingen i 1930. Funksjonalismen kom til å prege arkitekturen fram til 2. verdenskrig. 1930-årene var preget av hektisk byggevirksomhet med oppføring av nye villaer og bygårder. Selv om betong var det foretrukne materialet, ble det bygd mange trevillaer i funksjonalistisk stil. Funksjonalismen tok et kraftig oppgjør med samtidens arkitektur og dekor, og det man anså som manglende sammenheng mellom form og funksjon. Formspråket var radikalt nytt, enkelt og inspirert av det nye materialet armert betong. Saklighet og enkelhet ble funksjonalismens fremste kjennetegn. En bygning skulle tilfredsstille praktiske funksjoner, der det ytre skulle vise bygningens funksjon
og indre disponering. De nye konstruksjonsmetodene gjorde det mulig å bygge slik at ytterveggene ikke var bærende, noe som muliggjorde de typiske vindusbåndene med vinduer tett inntil hverandre, og de typiske hjørnevinduene som løste opp den kompakte formen. Funksjonalistiske villaer ble bygd med en kubistisk sammenstilling av volymer og flater. Flate eller svagt hellende tak, store vindusflater uten sprosser, eller med vindusbånd. Villaer i tre fikk gjerne stående eller liggende panel uten profiler. Runde og firkanta balkonger og enkle tofags vinduer er andre kjennetegn. Bygårder ble bygd i betong, ofte med kubistiske og buede former eller avrundede hjørner. Balkonger ble vanlige, enten enkeltstående firkante eller halvsirkelformede, eller som sammenhengende bånd langs fasaden. På bildet ser dere Villa Stenersen i Oslo, bygget i 1938. Funksjonalismens bygninger har enkle geometriske former og volymer som rektangler, kvadrater og halve eller hele sirkler. Bygningskroppen skal være ren, uten ytre ornamentikk eller pynt, og villaen er delvis båret av søyler, der bærende og bårende deler er klart atskilte på samme måte som i et gresk tempel. En siste stilperiode handler om etterkrigstiden. De første tiårene etter 2. verdenskrig var preget av gjenreisning. Flere byer og tettsteder var blitt bombet under krigen, og i tillegg var det stor boligmangel, særlig i byene. Den funksjonalistiske tradisjonen fra før krigen ble videreført, men der to retninger sto mot hverandre, en internasjonal og en nasjonal retning. Fra 1960 og fremover vokste privatboligene i størrelse. Ferdighusfabrikantene begynte å ta over en stadig større andel av privatboligbyggingen. Ferdighusene ble gradvis et forbilde for de øvrige nybygg. Dette er den nest siste filmen i modulen om historien i byggfagene, og nå skal vi se på oppbyggingen av historiske organisasjoner i byggebransjen.